Det står skrevet i Paulus brev til Filipperne i kapittel 4. Gled dere i Herren alltid. Igjen vil jeg si, gled dere. La alle mennesker få merke at dere er vennlige. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noe. Men la alt som ligger dere på hjertet, komme frem for Gud i bønn og påkallelse med takk. Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. For øvrig, brødre, alt som er sant, alt som er edelt, rett og rent, alt som er verd å elskes og aktes, all god gjerning og alt som fortjener ros, legg vind på det. Slik lyder Herrens ord. Paulus, den nidkjære jøden, som ble kristendommens første teolog og på sett og vis grunnlegger, har skrevet og talt så mange varme og inderlige ord, som lag av tid, lag av skiftende tolkninger og forståelse, ikke har kunnet utslette eller svekke. Det kjente kapitlet om kjærligheten fra 1. Korinterbrev, så blir de stående disse tre, tro, håp og kjærlighet, men størst blant dem er kjærligheten. Og her, gled dere i Herren alltid, igjen vil jeg si, gled dere. Vi vet at Paulus var en plaget mann. Han led selv av en smertefull kronisk sykdom. Og fordi det jødiske miljøet så på ham som frafallen, ble han forfulgt, fengslet, torturert og til slutt drept. Han levde det vi kan kalle for et hardt liv. Og likevel har ingen skrevet slike vidunderlige ord om glede, om kjærlighet og om håp. Om det å være takknemlig og glad midt i alle prøvelser. Takk Gud under alle forhold, skriver han. Han løfter frem gleden og takknemligheten som en livsholdning. For det går an å finne lyspunkter, selv på en mørk dag. Men det krever noe av oss. Det krever å aktivt lete dem frem. I en tid da offerrollen er blitt så populær, skal vi likevel huske på at den er en forrædersk venn som tar fra deg selvfølelsen og selvrespekten. Takk Gud under alle forhold, sier Paulus. Nettopp på de krevende dagene i livet skal vi lete etter lyset. Jeg har fått og opplevd så mye. Jeg har uendelig mye å være takknemlig for. Det er bare å få øye på det. I den siste tiden har vi kanskje lært litt om hverdagens velsignelse, om hverdagslivets gleder som vi ellers tok for gitt, om det vi kan kalle for den hellige alminnelighet. Se nøye, skal du øyne det store i det små, sier Henrik Wergeland, og så sier han at vi kan få øye på Guds tanker,
selv på et lite gresstrå. Og det er nok slik at det å alltid kunne glede seg i Herren er avhengig av evnen til å se nettopp det store i det små, i stedet for å sette seg ned og klage over alt som gikk galt, eller det som har kostet smerte i livet. Når vi slik samler oss om det vi har å være takknemlige for, er det også et vern mot bekymringene, som så lett kan ta overhånd og fylle hele vår tilværelse med fremtidsangst. Angsten for det som kan hende, må vi legge i Guds hender. Be og kall på Gud med takk, sier Paulus. Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Jesus Kristus. Og dette her, det er ikke bare en fin formulering, men det er også et dypsindig utsagn. Guds fred overgår all forstand. Når vi ser med bekymring på fremtiden, forsøker vi jo å beherske den med vår forstand. Likevel vet vi at den er uviss, og at vi like gjerne kan la det være. Vi skal heller glede oss i Herren og søke den freden som overgår all forstand.
Fader vår, du som er i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.